skape våre egne naturkatastrofer? Det tror jeg absolutt, og det vel ganske mange måter å gjøre det på også, og vi vel sånn sett kanskje I gang med å gjøre det nå med drivhuseffekten, men det jo en naturkatastrof som går litt sent da. Vi kan spinne opp, kan vi ikke? Jo, det hadde jo vært mulig med veldig, veldig store skogbranner eller veldig, veldig mye avbrenning av alt køl på en gang eller sånne ting. Ja. Så kunne vi jo klart det. Hollywood veldig flinke til dette her. Altså, de liker jo å skape naturkatastrofer. For eksempel så har de den verste fysikkfilmen noensinne, som kalles The Core, hvor de da har funnet på at, en gal forsker så klart har stoppet jordkjernen fra å rotere, og dermed så forsvinner magnetfeltet, og dermed så skjer det veldig mange fæle ting. Så graver de seg inn I bunnen av jorda, og så skal de starte kjernen igjen ved hjelp av atomvåpen. Det en sånn fantastisk lydende katastrofe, men selv det ville jo ikke vært en så ille sak egentlig. Altså, du ville fjerne magnetfeltet på jorda, kanskje. Ja, da ville du fått mer stråling, ikke det som de... Du ville fått mer stråling, men det kunne vi ha lært oss å leve med. Tror du fysisk ville være ganske mulig å komme seg ned dit på noe som helst måte å stoppe av den kjernen? Men vi ser jo gjennom geologisk tid at den kjernen reverserer seg med ujevne mellomrom. Da. Magnetfeltet I hvert fall reverserer seg. Og da det noe som skjer med kjernen samtidig, eller hva er det som driver det der? Det skjønner vi jo ikke I det hele tatt. Det gjør vi ikke. Når Nordpolen og Sørpolen skifter plass, hva er det for noe? Ja, og det skjer jo fort også. Ja. Plutselig så flipper de over. Ja. Men selv det jo ikke noen ordentlig katastrofe. Altså fuglene blir litt forvirret en stund, for de navigerer jo etter dette her. Men, ja, en del fly vil ha hatt litt problemer en stund, kanskje. Men det å fyre atomvåpen jo da starten på veldig mye hvis vi gjør det på de rette stedene. Det jo den største utdanningen vi har. San Andreas-forkastningen ville vært fin, sånn sett. Da ville vi fått store deler av USA til å riste godt, og store byer til å gå under. Så der kunne du gjort det. Men, vi kan lage jordskjelv med andre ord, men hva med vulkaner da? Kan vi sprenge I gang en vulkan? Ja, det tror jeg absolutt at det ting som såpass nære overflate at du kan komme ned og få det I gang med atomvåpen, så klart det. Mm. Så naturkatastrofer av den typen kunne vi nok lagd. En spennende utgave ville jo være å prøve å få løst da den halve Hawaii som I gang med å sige ut allikevel. Da vil du vel få en tsunami over hele vestkysten av Nord-Amerika som blir veldig, veldig stor. Og det kommer til å skje, og det jo tsunamivarsel rundt hele området der på grunn av det. Det vet vi jo ikke, men den er skummel, veldig skummel, og halvparten den øya stor. Når halvparten av den siger ut, da skjer det ting. Men så gå så langt som Hollywood gjør med å si at vi trenger å stanse jordkjernen, den slags type ting, for å lage en naturkatastrofe. Det trengs kanskje ikke? Nei, det ville være enklere å gjøre det med forkastninger, eller se litt mer på geologien enn å gå helt ned I dybden der. Det blir vanskelig. Litt mer kunnskap, med andre ord.